Etter Jesus er det en person som har formet måten vi tenker og lever på mer enn noen andre. Faktisk både om du kaller deg kristen eller ikke. Og det er ikke noe reality-deltager eller politiker. Det er mannen som for nesten 2000 år siden både var romersk borger og jøde. Han var fariseer og skriftlærd, altså både en from gudfryktig og en lærd belest mann. Vi kjenner han som Paulus av Tarsus. Og alle som har vokst opp i vestlige samfunn er bevisst eller ubevisst preget av hans tanker og tekster. Men historien er jo at Paulus først hatet de kristne, forfulgte dem og fikk de drept, før det utrolige skjedde at han selv møtte Jesus i et syn. Og fra da av så ga han alle sine gaver, sitt briljante intellekt, sin lysende penn og sin brennende lidenskap til å utbre Guds rike overalt. Men så, der vi går inn i historien, begynte Paulus å ane at han nærmet seg slutten. Han forsto at denne reisen han var på nå, sannsynligvis var hans siste, og han hadde noe han gjerne ville rekke. Det står, han skyndte på for om mulig å være i Jerusalem til pinsedagen. Og det synes jeg er litt rørende. Noen skjønner ikke helt hvorfor de fleste kristne lever i det vi kaller et kirkeår, der vi på bestemte tidspunkt i året minnes det som skjedde da, for eksempel jul, påske og pinsen som nå ligger foran oss også. Men sånn har det altså vært helt fra begynnelsen. Paulus, som reiste sin verden rundt, han ville være i Jerusalem på pinsedagen, 30 år etter den første pinsen. Men selv om han skyndte seg, så var det noen venner han måtte treffe en siste gang. Fra Miletos sendte han bud til Efesos og kalte til seg menighetens eldste. I hast, på vei forbi, stopp. Paulus for å møte en gjeng frivillige ledere fra en lokal kirke i byen Efesos. Hvorfor akkurat disse, Paulus? Det var jo blitt mange kirker langs veien. Jo, vi hører det i Paulus sine ord til dem. Våg derfor og husk på at jeg, natt og dag, i 3 år aldri holdt opp med å rettlede hver eneste en av dere med tårer. Paulus hadde ikke akkurat bare lagt ut en videohilsen og håpet at noen fikk den opp i feeden sin der i Efesos også. Den store tenkeren, filosofen, forfatteren og apostelen Paulus, han hadde brukt 3 år, natt og dag, for denne gjengen i én kirke. Og det ble et følsomt møte. Det står, de brast alle i gråt, og falt Paulus om halsen og kysset han. Det som ga dem mest sorg var det han sa om at de aldri skulle se ham igjen. Men sånn ble det. Hva ville du sagt til noen hvis du visste at det ble det siste du fikk sagt? Hvis du skulle gi et siste råd, det blir ikke å huske lufting av sengetøy eller tanntråd, da gjør det det. Paulus skulle gi sine kjære venner i Efesus en aller siste hilsen. Skal vi sjekke hva han valgte å si? Og nå overgir jeg dere til Gud og hans nådeord, som kan bygge opp og gi dere arven sammen med alle dem som er blitt helliget. Gud og hans nådeord, hva er det? Jo, det er jo selve hovedsaken det. Det som i et litt teologisk språk kalles evangeliet. At troen, tilhørigheten vår hos Gud, den er gitt oss som nåde, gratis som det betyr. Og at det bare er nåden, nådeordet, som kan gi oss arven, altså det evige livet hos Gud allerede nå, og for alltid. Det var fint av Paulus å slutte med det. Ikke så overraskende selvsagt, man vil jo sikre at man har fått sagt det viktigste. Men så fortsetter Paulus denne aller siste hilsen med noe som kan virke litt malplassert og rart at han sier der. Han legger til. Jeg har aldri vært ute etter sølv eller gull eller klær fra noen.
Dere vet selv at disse hendene har skaffet meg og medarbeiderne mine det vi trengte. Alltid har jeg holdt fram for dere at vi må arbeide på denne måten og ta oss av de svake. Husk de ordene Herren Jesus selv sa. Det er saligere å gi enn å få. Hva er greia? Først minner du de om kjernen, Paulus. Det er logisk og fint. Evangeliet, Guds gave til oss. Men så som det aller siste, så trekker du frem at vi skal leve generøst. Hva er linken der, Paulus? Og er det virkelig så viktig å gi? Da kommer vi til det som er dagens tema. Av og til i gudstjenester så løfter vi frem praksiser kristne alltid har gjort. Vi kaller de hellige handlinger, for det er ting vi gjør, praksiser som former oss til å bli de vi blir. Og i dag løfter vi frem den hellige handlingen å gi. Og Paulus trekker altså frem akkurat denne praksisen i sin siste hilsen til vennene i Efesos. Men hva er sammenhengen mellom det første han sier om nådeord og det å gi? Den danske filosofen Knut Eiler Løkstrup er kjent for sin håpefulle tese om menneskets spontane livsytringer, altså det som er aller mest grunnleggende ved oss. Og Løkstrup mente at det var ting som tillit, barmhjertighet, åpenhet og håp. Og det er nok sant det, altså. Men som småbarnspappa så må jeg innrømme at jeg begynte å tenke at å grabbe til seg selv er en ganske spontan livsytring det også. Min, min, den kommer kjapt for å si det sånn. Og som voksne er vi ikke så mye bedre. Det er lite som skaper så mye vanskeligheter rundt oss som vår kamp for å samle, beholde, akkumulere ting, penger og eiendeler. Det å gi fra oss, det bryter denne naturlige refleksen i oss med å klamre oss til tingene våre. Men hvordan skjer det da, Paulus? Paulus sa jo at han hadde ikke vært ute etter noen sølv eller gull. Altså, han hadde ikke vært grådig. Men hvorfor må vi passe oss for å være grådig for å lære praksisen om å gi? Grådighet, det er noe vulgært over det. Vi er mange som kan innrømme at vi kanskje kan kjenne på fristelser til både å stjele og skryte og svike. Og har du tenkt over at sånne ting, det vet vi jo hvis vi gjør. Det er ikke sånn, oi, er ikke du kona mi? Men grådighet, det er det alltid noen andre som er. Det er alltid noen andre som kjører finere bil, bor bedre, spiser og kler seg dyrere enn oss. Det må være de som er de grådige, men jeg langt ifra. Da Jesus snakket om farene ved våre hjerters grådighet, så ga han oss en genial måte å teste hjertet vårt. For han visste jo hvor sjelden vi innser akkurat vår egen grådighet. Så han sa, for der skatten din er, vil også hjertet ditt være. Altså, hva vi gjør med det vi eier, er en veldig bra indikator på hvor hjertet vårt er for tiden. For det vi bruker pengene og ressursene våre på, det indikerer hvor hjertet vårt er. Altså hvor håpet vårt, gleden vår, sikkerheten vår ligger. Eller sagt enda sterkere, hva vi tror vil redde oss når alt kommer til alt. Alle vet at det er fint å gi bort penger, men det koster jo også da. Så hvis jeg ber deg tenke over følgende. Hvilke penger er det lettest for deg å bruke? Jeg for eksempel har merket at jeg kan synes det er lett å bruke penger på ny teknologi i huset mitt. Og jeg har tenkt, og jeg tror det er sånn, at huset mitt det er en stor trygghet og glede i livet. Eller bøker. For jeg liker å være smart og belest, og at du merker det. Der vi legger pengene våre lett, det forteller oss hvor skatten vår er. Ok, så det er testen. Hva vi lett bruker penger på. Men hvordan motiveres vi til den hellige handlingen å gi da? Jeg skal gi deg først nå 4 ufullstendige grunner, og så til slutt 1 god grunn
til å gi. De fire ufullstendige grunnene først. Motivasjon 1 kan være egeninteresse. Du må gi, for da vil Gud belønne deg, velsigne deg. Paulus siterte jo akkurat Jesus her på at det saligere, altså større, finere, å gi enn å få. Men likevel, det holder ikke i lengden. Motivasjon 2 da, kan være viljestyrke. Du må gi, for det har Gud sagt. Bibelen sier at det å gi er en naturlig side ved et kristent liv, så nå må du vise at du klarer å være en god kristen. Men ingen klarer å ta seg selv i nakken hele tiden, og det slitsomt å leve som kristen hvis det alltid motivert av min egen styrke. Motivasjon 3 kan være følelser. Du må gi, for se alle behovene. Det finnes så mange gode ting å gi til, og vi motiveres av det. Vi vil kanskje særlig gi til det som får oss til å føle oss aller best. En misjonær fortalte at faren hennes alltid ga henne penger som hun skulle gi til de fattigste av de fattige. Men så er det jo bare det at følelsene våre svinger, og så glemmer vi de fattige barna etter en stund. Motivasjon 4 kan være fornuften. Du må gi, for det er det lureste du kan gjøre. Det finnes organisasjoner som Effektiv Altruisme, som har prisverdig initiativ som argumenterer logisk og fornuftig for at vi alle bør gi, og hvordan vi kan få mest mulig ut av hver krone vi gir fra oss. Og mye av dette kan jo i og for seg være fint, men, og dette er et stort men, disse motivasjonene er ikke sterke nok til å endre den spontane livsytringen, for å bruke Løkstrups uttrykk, i oss som roper min. For hjertet vårt lar seg ikke grunnleggende endre, verken med egen interesse, viljestyrke, følelser eller fornuft. Og det var derfor Paulus' kobling til de eldste i Efesos var så logisk og genial. Først løfter han frem nådeordet. Han minner oss om at alt vi har i hendene våre, det er gitt oss ufortjent alt sammen. Vi kan lure oss selv til å tro at vi har fortjent. Vi har jobbet hardt, vi har vært fornuftige, vi har investert klokt, spart og holdt på. Og det er selvsagt også sant. Men hvem har gitt oss våre evner, helsekrefter og intellekt? Alt er gitt oss som den gave livet er. Så derfor, når vi innser at på alle områder i livet så har vi fått nådeord, gaver, det vi ikke fortjente, evangelium som det heter, hva gjør det med hjertet vårt, med motivasjonen vår? Jo, da løsner de knyttede nevene. Innsikten i at det viktigste jeg har fått, det er jo Guds kjærlighet, og det er en helt ufortjent gave, evangeliet. Det er det eneste som kan gjøre det å gi til en spontan livsytring, altså til en naturlig refleks hos oss. Men hvordan funker det at evangeliet motiverer oss til den hellige handlingen å gi? Jo, tenk over det her. Alle andre skatter vi har i livet, det gjør oss bundet av dem på en måte. For eksempel, hvis vi har vår trygghet i å være smarte, pene, populære, rike, flinke eller friske, og jo flere kryss på den lista du har, jo bedre for deg. Altså. Men hvis vi har vår primære glede og trygghet i sånne ting, da blir jeg jo desperat når jeg skjønner at det begynner å glippe et sted der. Da blir jeg slitsomt ute etter bekreftelser i sosiale medier, eller jeg blir aggressiv i nabokrangler, eller jeg prøver for hardt på andre måter, hvis jeg blir redd for å miste noe av dette. Men sannheten om det er jo at det uansett ikke kommer til å vare. At alle andre skatter vi har i livet, de krever at vi jobber for dem, at vi offrer oss for dem, og til slutt taper vi jo, for ingen av de andre skattene kommer til å vare uansett. Utseende, penger, popularitet, evner, til og med relasjoner med andre mennesker, alt er midlertidig. Men Jesus er den eneste skatten som i stedet for at det er vi som må offre oss for å få eller beholde, så var det han som ga seg selv for oss.
For Jesus hadde alt han. Han hadde all rikdom, ære. Han hadde fellesskapet med Gud i himmelen. Han manglet bare én ting. Han manglet oss. Hva gjorde han da? Han ga fra seg alt det andre for å vinne oss. Altså, vi var mer verdifulle for han enn alt han hadde. Og når vi reflekterer over det, når innsikten i det nådeordet får synke inn i oss, at vi var Jesus skatt, da blir Jesus vårt livs skatt. Alt det andre vi har, det vil fortsatt kunne være fine ting, men det vil ikke kunne være våre livs største skatt og trygghet, den største gleden, og det beste vi har, det vil ligge et annet sted, nemlig som Jesus sa det, men dere skal samle skatter i himmelen, der hverken møll eller mark ødelegger, og tyver ikke bryter inn og stjeler. Så, venner, jo mer vi ser av Guds kjærlighet til oss, jo mer grunnleggende blir vi motivert til den hellige handlingen det er å gi, og til å leve givende. Gud velsigne deg.